Gå til innboksen og åpne e-posten fra eTwinning. Klikk på lenka og gå videre med registreringen. Du skal nå velge hvilket land du kommer fra lista. Og fra denne lista, hvilket fylke. Du skal så gi informasjon om skolen din. Navn og adresse. Vi har her valgt å skrive inn en fiktiv skole. Når du skriver inn telefonnummer, husk å legge til retningsnummeret først. Fyll i skolens e-postadresse. Og dersom skolen har egen nettside, fyller du i den også. Legg merke til at du skal legge inn informasjon om din skoleleder, navn og e-postadresse. Du er nå ferdig med informasjon som gjelder skolen, og kan gå videre. Du skal nå velge hvilken rolle du har, og hvilke fag du eventuelt underviser i. Gå videre. Skriv litt om deg selv. Men skriv på engelsk slik at lærerne i de andre landene kan lese det. Dersom du ønsker å bruke et av de ferdige prosjektpakkene, klikker du av her. Du skal nå klikke av hvilke temaer du er interessert i et eventuelt prosjektarbeid. Og klikk for de språkene du eventuelt kunne gjennomføre et prosjekt på. Det siste du gjør er aldersspennet til de elevene du har. Gå videre. Her får du en oversikt over den informasjonen du har lagt inn. Sjekk. Dersom noe mangler eller har blitt feil, har du muligheten til å endre det nå, før du sender inn. Du kan nå gå til innboksen din igjen og hente den e-posten som bekrefter registreringen. Her får du oppgitt brukernavn og passordet du har registrert deg med. Vær oppmerksom på at vi har brukt en training-nettportal. Den reelle adressen til eTwinning er etwinning.net.